sammen, og hjertelig velkommen til videoen. Mitt navn Fredrik, og i dag så tilbake med de magiske øynene. Nok en gang tilbake med en splitter ny episode. Og jeg har sterk tro på at i dag kommer til å bli en ekstremt morsom og ikke minst spennende episode. Vi skal blant annet besøke en sikkert tre andre øyer som vi ikke har utforsket ennå. Det kommer til å bli ekstremt spennende. Vi bare hopper rett inn i det med en eneste gang, for jeg gidder ikke å vente. Og så tar vi bare og kjører på. Så, det som har skjedd sin siste gang er jo at jeg har spilt litt grann i offcam. Trefarmen har jo så blitt ganske ferdig. Nå har jeg harvestet noen. Harvestet jeg for cirka en halvtime siden, så det har vokset en god tre. Jeg har plassert ut woodblocks rundt øya, sånn som jeg har akkurat gjort på den her. Jeg har fått masse seva, masse kua. Det her kommer til å bli dritbra. Jeg har ekstremt store forventninger til, skulle si, fremtiden på scenen her, men til videre i scenen her nå. Jeg skal bare passe inn alt det der som jeg egentlig ikke trenger. Jeg skal ta med meg så mange cobblestone slabs jeg bare kan, og så skal jeg ta og gå og dra til en ny øy. Men før vi gjør det, så skal jeg ta og se om øya her er... den skjer da. Det var ikke det jeg trodde. Hele øya er full med bare vete. Nydelig, nydelig, nydelig. For da kan vi faktisk da opparre med de kuene og søvvene og pakka. Så må jeg ta selvfølgelig og replante alt det her etterpå, altså fort jeg er ferdig med det. Så jeg tenker egentlig å ta og flate ned her og lage en sånn automatisk farm på den etter hvert. Og så lager jeg en veldig, veldig stor timer, så at den harvester seg etter en, ja, kanskje 10 minutter. Jeg vet ikke, vi får se. Eller så må kanskje må jeg gjøre det manuelt. I alle fall, jeg trenger masse redstone til den jobben. Og masse redstone, det har jeg ikke. Jeg har nesten ikke mineraler i det hele tatt, for det finnes nesten ikke mineraler i det hele tatt på noen av øyene. Det er ekstremt vanskelig å finne mineraler. Og det gjør det ganske artig også, så jeg gleder meg masse til å finne masse redstone og diamanter og gull og iron og hele den pakka der. Så kul har jeg egentlig noe, for der snakket jeg jo det om i forrige episode, at jeg kunne lage charcoal. Og charcoal, det er jo akkurat det samme som kull, bare at du lager av tre. Så det er fornybart, helt slett, så nå har du litt av naturfag i dere der også. Så jeg kan vise dere litt annet oppe her. Det er egentlig ikke så store endringer, det er egentlig det hele tatt. Det er bare at jeg har lagt wood bak her, og så har jeg ikke fortsatt på den her da, videre. Så, men i alle fall, jeg synes den så veldig bra ut, synes det ser veldig, veldig fin ut. Veldig, veldig god og fin øy akkurat nå. Så hva det neste blir, i alle fall på det designet her, er jeg litt usikker. Jeg har også skrudd opp render distancen min til far, som ikke kan skje, så dere ser så mange mye flere øyne. Og det er kjempeartig. Og jeg må bare si, bort dit er det dritlangt det. Det er så langt dit at det er helt sutt, dere aner ikke hvor langt det er dit. Ok, men nå ble det jo full kufa, skal du si her. Så nå skal vi se her nå, skal vi ta parre alle sammen, skal jeg prøve. Så hvis du bare kommer, du kommer hit, der. Dere må lage masse babyer, må ikke glede. Dere må gjøre det når jeg parer dere i alle fall. Sånn. Og så er søvann sin tur. Nei, ok, du går ut. Det går sikkert helt fint. Jeg har masse søvann, så det går sikkert strålende. Der, sånn vet du. Nydelig. Da var det gjort. Da fikk jeg lage masse nye lam. Ok, så skjer det. Vi har så masse bud nå. Vi har så masse bud. Det er helt sykt på hvor mye mengder vi har. Det er helt crazy. I alle fall, det er kjempekult. Vi har kommet oss kjempelangt. Her er sikkert noe iron. Det har jeg også, som jeg glemte dem fra forrige gang. Og da har vi 21 iron, noe som er kjempemasse. Men nå, vet du, jeg er så gira. Jeg må bare rett og slett bare ta oss og komme over til en ny øy. Jeg er så gira på å komme over. Altså, dere har ingen verdens annet. Jeg er så gira på å komme over til en ny øy. Oi, det er spånende faktisk en squid da. I alle lager. Og så er det altså noen griser da. To griser, men jeg trenger en gullrute for å komme over. Kom igjen, nå kan jeg sikkert hoppe ned på den lianen der, men jeg tør ikke. Men der, nå kan jeg ta opp og være, og her er det griser. Er det noen flere her da? Skal vi se. Der ja, åh, nydelig. Men jeg må jo egentlig ta og sette opp en liten vei opp her nå. Må jeg jo hele tatt også gjøre. Sant ja. Så da gjør vi sånn her. Det var ikke så veldig mye egentlig her, eller det var ikke så veldig mye spennende på nøya her da. Jeg trodde liksom det skulle være noe enda mer spennende. Men det var dessverre ikke det. Ikke på toppen her, det trodde jeg heller. Men i alle fall, vi kom oss over til øya her da, og det er jo kjempebra. Da har vi litt av en progress i alle fall. Så vet jeg hva jeg skal ta og gjøre med den øya her, men det blir sikkert en liten sånn jungle wood biome av et eller annet slag. Jeg ser at det også er noen sånn jungle biome der. Og den her var faktisk ganske svær da, og her er faktisk... Ok, her er faktisk vann også. Spennende. Wow! Nei, hallo! Se her!
Det battre meg et skip, jo. Det et luftskip. Å, fy flott, jeg kikker her, folkens. Det battre meg et skip, jo. Så kult. Så stille. Å, fy flott, nå glemmer jeg ekstra masse til å komme meg videre, også. Å, dæven, det skipet der, så kommer jeg til med en eneste gang. Nei, vi må få deg en liter, ass. Fy flott, så må vi lage så kanonen, ass. Vi bare skyter oss rett opp det vær, og så bare kommer vi oss til alle de øyene, spennende øyene som jeg ønsker å komme meg til. Fy flott, det har vært så tøft, ass. Det et luftskip her, også. Alright, så da har jeg brukt noen minutter på å lage den trappa som går rett opp hit, og da må vi ta og fortsette på en liten vei bortover her til den andre øya. For nå har vi kommet oss til en øya i hvert fall. Vi kunne ha connectet den der egentlig, men jeg ønsket å heller lage en bru over her, en egen bru, så det ikke skal ta så, hva skal jeg si, så det ikke skal ta så ekstremt lang tid for å komme seg til hver enkelt. Så skal vi bare hoppe over hit, der. Og så er vi over på den øya her, og om det er noe spennende her, og det tviler jeg på. Jeg tror ikke det er noe spennende her egentlig i det hele tatt. Men skal vi nå se, skal vi nå se? Jeg håper det er noe spennende her i alle fall. Det ser ikke ut som det er spennende her, i alle fall blant annet det er en liten øye der. Vi må holde land i alle fall i vannet da, hvis vi skal ned dit. Men det var ikke noe spennende heller, så er det ingenting spennende heller. Er ikke det? Jeg blir jo skuffet, sånn. Hallo, jeg blir jo så lei meg. Fy flate. Altså, hallo, jeg liksom... Det må jo være noe spennende på øynene. Det må jo være liksom en grunn for at jeg vil, liksom, vil komme til øynene, da. Det er selvfølgelig at jeg vil komme meg fremover, men det må jo være noe spennende, noe skiste, eller noe bonus, eller noe et eller annet. Hallo i luken, liksom. Så her i alle fall kommer vi oss til en ny øy, og den øya her, den byr på faktisk bjørk, eller faktisk hvitvud, eller hva den kalles. Jeg er litt usikker selv egentlig akkurat nå, når jeg er på å snakke om det, på hva egentlig i all verdens dager er det egentlig denne vuden her. Og her er det ikke nok til å komme meg over dit. Jo, da har jeg sånn akkurat opp i flate. Det var sånn akkurat det der. 1, 2, 3 og 4. Sånn. Herlig. Ok, så da er vi over her, og da kan vi få med oss tilbake dem her. Og det er veldig, veldig bra. Da får vi i hvert fall litt andre farger på denne fantastiske øyene våre. Så det kjente å bli kjempeartig. Kanskje jeg skal lage noen fargekoder eller sånn. Eller nå tenker jeg kanskje veldig, veldig detaljert og litt sånn nøye. Men jeg tror jeg kan gjøre heller. Og der, ja, vet du, vi kan ta, ja, det kan vi ta oss gjøre da. Vi skal ta oss og komme oss opp den village øya her. Men fy flate, vi trenger mye ved for å komme oss opp der. Skal vi se om det her er nok blocks til å komme oss helt opp til villager øya. De får se, vi får se. Nå blir det akkurat noe vei opp hit. Kanskje de må sette opp en stige, men bru er litt usikker. Men vi får se, vi får se. Nå er det snart puttet 44 blocks allerede. 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1, og der. Å, ja, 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 hallo, det her er jo mer enn nok, da. Det her er jo mer enn nok. Å, fy flate. Og den her, nå er vi langt unna øya våre hos oss. Fy flate, nå er vi langt unna. Hvordan skal jeg komme meg ned tilbake, egentlig? Det er spørsmålet mitt, da. Hvordan skal jeg ta oss og gjøre det? Sånn, halla, her har vi søvva, her har vi kua, og her har vi hele pakka. Dette kommer til å bli nye øya våre. Dette kommer til å bli nye øya våre. Jeg bare sier det. Vi må lage... Træfarm og hele pakka på den her, så det blir vårt primary island, for å si det sånn. Og så er det mest spennende prosjektet vi får i kista her, for her får vi... Oh, her er en luke også. Change split, dark upstepping og kull. Ok, ok, ok. Spennende, spennende, spennende. Da får vi i hvert fall en kista også, og det er en hemmelig luke her. Ja, det er hva er det egentlig som skjuler seg i den luke her? Det er jeg veldig, veldig spennende på. Her er det en dør med en knapp her. Her er det ikke noen knapp. Da får vi i hvert fall ødelegge døra her. Og her inne er det en villager. Her er det en furnace. Og hva tilbyr han her? Miners. Hvordan har vi fått oss bedrock da? Den her var jo syk da. Miner's soul. Unbreaking. First of fortune. Å fy flate. Og en annen vil. En annen vil tar han i hvert fall. Så tar han her. Og så tar han her. Og villageren. Ja, hva skal vi gjøre med villageren da? Villageren kan egentlig bare ta og låse inn her. Så den kan jeg bare ta og gjøre sånn med, så vi låser inn villageren her. Ok, spennende. Det var jo egentlig ganske kult da. Er det noe her da? Det er ikke noe her. Og så må vi ta og sjekke de andre husene om det er noe spennende i dem. Her er noen bøker noen slag. Der var en iron golem som passer på byen vår. Kult, kult, kult. Ingenting spennende. Nå åpner jeg jo absolutt alle dørene nå. Her da. Ingenting spennende her eller. Halla golem. Halla. Bra passer på byen skal jeg si. Her da. Ingenting spennende her heller. Her er en bitteliten hage. Nice! Det ser bra ut da. Det ser ekstremt bra ut. Her er også en water pit. Enda mer bøker. Det kan vi ta også enchanting. Her var ikke så veldig masse. Og her er sikkert huset som var ødelagt. Det var det. Det som hang litt ut.
Nei, men det kan ikke være noe spennende i hver eneste hus. Jeg kan ikke det. Jeg gikk den lille gangen da, det gjorde jeg. Og her er det da. Wow! Hva er det der for noe? Hva er det der for noe? En portal eller noe sånt. Det er så mye spennende på denne verden her. Det er så mye spennende. Det er så sykt. Det er så mye spennende. Det er helt så sykt. Så den nye her kommer jeg til mest sannsynlig å gjøre veldig mye om. Skjønt å ta ned en god del hus, samt å gjøre veldig masse kult igjen. Så vi har ikke overfor å komme oss til det her. Skjønt å lage stor øy, og vi skjønt å bli dritstilig og dritkult. Og that's basically it. Hvis ikke noe spennende her? Nei, ikke noe heller. Nope, var ikke det. Var ikke det helt tatt. Ok, men da, i alle fall, her var det en sump også. Åh, dævent, kanskje vi skal ta spring til den stemmen vår. Jeg tenkte å avslutte episoden her, men her, det er så mye spennende her, at jeg klarer at jeg ikke skal slutte av episoden heller. Fredrik da. Sånn, og der, skal vi se, her er faktisk høna også. Åh, der kan vi lage chicken farm. Der kan vi lage chicken farm. Men jeg har lyst til å se på hva som er inne i det her witch hut her. Kanskje det er en heks her også. Kanskje det er en heks, vi får se. Vi får se. Her er det i alle fall ikke noe heks. Her er det i alle fall den skal ta med. Den trenger ikke å ta med, og den her vil jeg ta med. Men ingen heks. Og her ser det som det er også en liten hytte også. Med, oi, enda en liten undergang. Hvor det er enda en villager. Hva er det villageren ønsker å tilby da? Bue, ja. Med bedrock. Det er fortsatt bedrock, altså. Det går fortsatt til bedrock. Du kommer ikke ut, kompis. Åh, jeg synes bare å komme meg til absolutt alt sammen. Jeg vil ikke. Åh, jeg har lyst til å komme meg til absolutt alt sammen. Jeg vil bare gjøre det med en eneste gang. Jeg er så spent på å se hva som er på hver eneste øy. Men det går ikke. Åh, vi må ta og gjøre det i en neste episode. Eller en annen episode. Vi får ta og gjøre mer off-cam. Så sikkert litt livestream. Det kommer til å bli kjempekult å se. Det kommer til å bli så tøff. Så... Du må ta og fortelle absolutt alle vennene om denne serien her, sånn at det blir dritstilig. Hvis du i alle fall du digger Minecraft Survival. Så hvis du likte videoen i dag, så ta gjerne og legge en tommel opp, gjerne å kommentere, gjerne og abonner. Husk å følge meg på Instagram og Snapchat. Husk å også like Facebook-siden min. Link finner du i beskrivelsen, så vi gjør det litt enklere for deg. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i alle fall i overmorgen med en ny video, ok? Shalabais, ha det bra.